Det var visst Guds vilje, min kjære Anne-Katrine, at vi to ble det siste presteparet her på Huseby prestegård i Skedsmosognen. Ikke før har en fått foten over terskelen, så blir man flyttet av gårde igjen. Ja, det var den tidligere sorenskrivergården like ved kirken som ble omgjort til prestegård i 1883. Og takk for det. Hva? Ja, men det er mye mer naturlig at prestegården ligger nær kirken. Men kjære Anne-Katrine, syntes ikke du at det var det minste vemodig å forlate en gård hvor det har bodd prester helt siden Norge ble kristnet av Olav den Hellige? Du snakker jo som om Hellige Olav hadde bygget gården selv. Nei, men han kan jo ha vært der, etter slaget ved Nytsund i 1021. Det var jo her den hedenske høvdingen bodde. Se for deg det, Anne-Katrine. Den store kong Olav den Hellige kom ridende inn på tunet. De hedenske raumerne hadde blitt banket til bedring, slik det står i Olavssagaen. Og så skal den nye presten få flytte inn på gården her. Den beskjeden får høvdingen av kong Olav. Ja da, og han bøyer sitt hod og tør ikke annet enn å adlyde. Og siden bodde det prester her i nesten 900 år. Ja, jeg tenker noen ganger at det ikke var riktig av oss å flytte bort fra denne gården, som rommer så mye historie om kirken, så ikke minst prestenes store betydning for Skedsmo opp gjennom tidene.